Hva betyr livemusikk i vår tid, hvor publikum har tilgang til all musikk overalt hele tiden? Og hvordan har de nye formene for distribusjon på musikkfeltet, for eksempel strømming, påvirket hvordan folk lytter til musikk, og hvordan de bruker musikk, og hvordan opplevelsen av musikk er? Dette er noe av det vi har prøvd å finne ut av i prosjektet Sky og Scene. Vi har brukt Øya-festivalen som et case, hvor vi har intervjuet veldig mange publikummere fra på Øya-festivalen i de 4 årene vi har holdt på. Og vi har også hatt tilgang til strømmedataene til VIMP i en periode på noen uker hver sommer i disse årene. Så vi har hatt mulighet til å analysere hvordan folk faktisk lytter til musikk, i motsetning til før, hvor man bare kunne anta at man hørte på det og det. Nå vet vi faktisk hvordan de har lyttet, når de har lyttet, hva de har lyttet til, hvilken rekkefølge de lytter, hvor de er i landet og en del andre ting. Vi ser at Øya-artistene strømmes ca. 40% mer i den perioden som omgir festivalen, altså 3 uker før festivalperioden og 3 uker etter. Alle Øya-artistene, både de store og de små, de lokale og de internasjonale, får en peak i strømming rundt festivalen. Førlyttingen, som vi kaller den, er den lyttingen som skjer før festivalen, og det er en forberedelsesfase hvor folk hører gjennom de artistene som skal spille på festivalen, planlegger hva de skal gå på. Og det vi ser er at alle artistene som skal spille på festivalen blir lyttet til. Så egentlig er den førlyttingsvinduet en litt sånn unik sjanse for ganske ukjente artister til å få lytting og få oppmerksomhet. Og den effekten er spesielt stor for lokale artister. Det som skjer etter festivalen, det er mer på en måte en slags bearbeidelse av opplevelsene. Og det vi også ser som er litt interessant, at noen ganger kan, det sier folk i fokusgruppene, da, at noen ganger kan etterlyttingen være litt brutal, fordi opplevelsen live er så sterk. Og hvis det innspilte på en måte ikke står i forhold til det, så kan det rett og slett bli en nedtur å høre tingene innspilt. Og det vi også, som er interessant, er at vi ser at de artistene som gjør en god konsert, så vi har målt dette for eksempel for å se på Twitter-meldinger, de får faktisk en lengre strømmehale, altså de får mer strømming i etterkant enn de som ikke får noe spesielt sånn positiv oppmerksomhet rundt konserten. De første årene var det kanskje noe mer tendens til at folk filmet, man kunne se på bildematerialet vårt, at det var en sånn skog av mobiler liksom foran scenen. Dette har vi ikke undersøkt helt systematisk, men det kan tyde i hvert fall på de bildene vi har, at det har blitt mindre mobilbruk på konsertene etter hvert som året går. Altså folk dokumenterer i mindre grad enn de gjorde før. Det kan også ha noe å gjøre med et annet veldig klart funn, og det er at folk, når folk går på livekonsert, så er de ute etter det unike, det overraskende, at noe skal være spontant og sterkt. Og kanskje er det at man ser mindre mobilbruk på konserter en konsekvens av at det å skulle ta opp mobilen og begynne å dokumentere og fikle med ting og sånn tar deg ut av den opplevelsen.